ICA har sendt oss innast I Sognefjorden, hvor Oslo-gutten Jonas Morstad har slått seg ned for å starte sitt nye liv som selvforsynt bonde. Ja, I dag så har jeg tatt av meg ned hit til hønsegården. Ja, så spennende. Her har jeg på en måte knekt koden på naturen, føler jeg, for jeg har jo plukket egg I skråningen der oppe, og så fått de klekka ut, og nå kan jeg leve på kylling I all overskuelig fremtid. Men dette jo måker, det ikke det? Nei, nå viser du deg som en sann bygutt, for det her vildkylling. Så da vel ikke 700 gram prior kyllingfilet til bare 64,90 hos ICA aktuelt for deg? Nei, på ingen måte. Jeg har jo fullt her. Nettopp. Til alle andre så kan det være greit å vite at nå koster 700 gram prior kyllingfilet bare 64,90 hos ICA.